Kapittel 7. Brudgommen. Hvor vakre dine føtter er i sandaler, du fyrstens datter. Kurven om dine hofter er som et smykke, et verk av en dyktig håndverkers hender. Din navle er et rundt drikkebeger, den mangler aldri blandet vin. Din midje er som en hvetehaug omkranset av liljer. Dine bryster er som to dådyrs kalver, tvillinger av en gasell. Din hals er som et elfenbeinstårn, dine øyne som dammen i Heshbon, ved porten til Bat Rabim. Din nese er som Libanons tårn, som ser ut mot Damaskus. Ditt hode kroner deg som Karmel, håret på ditt hode er som purpur. Kongen har blitt fanget av dine lokker. Hvor vakker og herlig du er, du kjærlighet, med din fryd. Din ranke holdning er som et palmetre, dine bryster som drueklaser. Jeg sa, jeg vil stige opp til palmetreet. Jeg vil gripe tak i grenene på det. La bare dine bryster være som drueklaser, duften av din åndepuss som epler, og din gane som den edleste vin. Bruden, den går glatt ned for min elskede. Den flyter lett over leppene til dem som sover. Jeg tilhører min elskede. Hans lyst er vendt mot meg. Kom, min elskede, la oss gå ut på marken. La oss tilbringe natten i landsbyene. La oss gå tidlig opp til vingårdene. La oss se om vintreet har skutt knopper, om drueblomstene har sprunget ut, og om granatepletrærne står i blomst. Der vil jeg gi deg min kjærlighet. Det dufter av all runene, og ved våre porter er det utsøkt frukt, alle slag, nye og gamle. Jeg har samlet dem til deg, min elskede,